dag så skal vi se litt på en drøm som ble avbalansert forrige tirsdag. Denne gangen vil vi bruke drømmen som hjelp til å forstå hvordan en får det beste ut av livet. Som det neste så vil vi da avbalansere egne ting i tråd med det som kommer fra denne drømmen. Så det en liten hemmelighet nå da. Og til slutt vil vi gjøre det samme for hele menneskeheten. Så siste tirsdag, det handler om å gripe og forløse drømmer ved å lytte til drømmer. At drømmer ofte har en tråd til noe uforløst i oss. Da var det en som delte en drøm, og det var noe i retning av hun drømmer at hun er ute i en båt. Så vipper båten rundt, og hun synker og ser båten nedenifra. Og plutselig daler hun ned fra himmelen og lander i båten igjen, som vipper, og hun synker igjen, om igjen og om igjen. Og denne drømmen har hun hatt helt fra hun gikk i barnehagen. Drømmen peker tilbake på et tidligere liv. Bildet om å falle ut av båten og synke avspeiler måten som det livet ble avsluttet på. Nå er det viktig å nevne at det som kommer igjen i møtet når man ser tilbake på tidligere liv, det er bilder. Disse bilder forteller hva man har opplevd. Så om dette tidligere livet endte med en drukneulykke, det kan være. Men om det var en båt med i historien, eller om den bare er et uttrykk for det som holdt livet i gang, liksom holdt livet flytende, det er ting man kan fordype seg i. Og slike ting er særdeles velegnet til å fortape seg i. Alle disse historiske tingene. Hvor var det, og hva kan vi finne? Kan vi etterspore og bevise om det stemmer? Alt det kan man gjøre, men det avsporer fra det som innate handler om, nemlig å befri mennesket fra gamle uforløste konflikter, så livet kan leves i trivsel og glede. Når vi nå går tilbake til dødsøyeblikket, som drømmen viser til, så er det omgitt av følelser som nedtrykthet, mismot, håpløshet og være fortapt. Det er jo helt naturlig når man er i ferd med å dø, kan man si. Men hvordan var det før ulykken? Da ser vi at hennes liv var preget av harme og avmakt. At hennes kjærlighet liksom ikke ble gjengjeldt. Hva er det som skjer? For å finne ut av det, så tar vi tidsmaskinen enda lenger tilbake. Vi bruker den innebygde søkemotor og skriver livets høydepunkt. Her finner vi kvinnen omgitt av sin familie. Hun og mannen har klart å skape et trygt liv med sin familiebedrift. Det kan ligne på salmaker eller noe, altså håndverk med lær og sying. Spoler vi nå framover igjen til vendepunktet, så er den avgjørende hendelsen som snur livet opp ned, som altså skaper følelsene av harme og avmakt. Det er at hennes mann dør. Det var ikke i seg selv så veldig dramatisk. Barnet var allerede voksne og klarte fint å bære bedriften, selv om han far ble sykere og svakere. Fra sitt sykeleie styrte han bedriften videre. Med kyndig hånd, og hans kone ble mer og mer det uunnværlige bindeleddet mellom verkstedet og sykesengen. Samtidig med at mannen syknet bort, vokste hun i visdom og myndighet. Men med mannens død ble dette kastet omkull. Plutselig fant hun seg selv i knivskarp konkurranse med en datter og svigersønn som nå følte seg i stand til å ta over,
Hennes visdom hadde de sugd til seg, og hennes fingre var ikke lenger sterke nok til at hun kunne hevde seg på verkstedet. Det var ikke det at de kastet henne ut, men plutselig var hun ikke lenger overhodet for en solid og frodig familiebedrift. Hun følte seg satt ut på et sidespor. Flyttet ut av statsstuen, inn på et kammers ved siden av alle de andre tingene som ikke lenger riktig trengs. Slik følte hun det. Dette tap av status opplevde hun som urettferdig, og harmen vellet opp i henne. Etter hvert som den slapp taket og svant også lysten til å leve. Hun hadde sett sin mann svinne hen, dø og bli borte. Fortvilet forsøkte hun å kjempe mot det som ubønnhørlig måtte komme, og som banet vei for en ulykke som liksom ikke var en ulykke, for livet bare måtte slutte på en eller annen måte. Det høres ut som en trist historie, men nei, det var jo ikke det egentlig. Det er historien til de aller fleste mennesker. De lykkes mer eller mindre godt mens det er krefter og livsmot. Bare enden på livet er trist. Det er jo også det hele samfunnet nører opp om. Mens det er kraft, så skal det ytes. Det skal bygges, samles verdier. Lev sterkt, dø ung. Den som ikke kan eller vil, er nærmest som en hemsko for fellesskapet. Døden er bare den triste avslutning som vi helst ikke taler så mye om. For en sikkerhets skyld så kan vi gå et skritt lenger tilbake i dette livet. Tilbake til fødselen. Av alle ting fødes hun inn til dette salmake liv med en grunnstemning av sorg og nedtrykthet. For hennes foreldre var det merkelig. Går det virkelig an å bli født trist? Hvor kommer denne tristheten fra da? Ja, da må vi gå enda lenger tilbake. Og sannelig, i livet før det igjen, så ser vi at dette gjentar seg. Ganske visst er hun nå her virksom som mann. Virker og lever som en velsett og solid håndverker, som bygger og virker, lever og nyter livet med sin familie. Men da konen dør, snur alt. Det er som et trylleslag. Plutselig mister hus og hjem, glitter og stas sin betydning. Tilbake er bare sorgen og den snikende, alt fortærende død som vi kjenner så godt. Så hva kan vi lære av denne lille turen gjennom 3 liv? Drømmen viste et bilde av en gjentakende ulykke. Det var ingen forandring. Fra båten, ut i vannet, synke ned i dypet. Fra himmelen, ned i båten, ut i vannet, synke ned i dypet. Gjentagelsen i drømmen henspeiler på flere liv, hvor alt går bra, inntil de ytre rammene svekkes, så raser livet sammen og ender i sorg og elendighet. At dette mønsteret dukker opp allerede i barndommen, i drømmen, det viser at denne sjelen er lutelei, og dypt og inderlig ønsker å leve på en annen måte, dette livet. Så hvordan kan det så se ut? Kanskje går det an å ha sin oppmerksomhet rettet mot andre ting denne gangen. Altså ikke så mye på ytre velstand og sosial status, men mer på hva livets mening er, på en åndelig utvikling, og hvordan utvikle visdom inn i alderdommen. Er det mulig å styrke sine åndskrefter, og kanskje oppnå visdom i takt med at de ytre krefter og den ytre rikdom blekner? At livet kan spenne en bue fra fødsel til død, som bærer videre inn i neste liv. Alt dette med døden kan kanskje
Ikke være så forbannet dramatisk og traumatisk. Skal vi se, jeg viste dere noen ting. Denne boken her, den skrevet som en hjernevask for voksne mennesker. Det forsøk på å yte aktiv dødshjelp på den foreldede måten å leve på. Det et forsøk på å snu oppmerksomheten mot høyere himler, vekk fra kampen om makt og gull, over på en streven etter en dødsoverskridende trivsel og glede. Så hva betyr alt det her for det praktiske livet? Svært mye faktisk. Drømmen hjelper med å flytte oppmerksomheten fra den ytre velstand til indre visdom. Denne forvandlingen på en måte allerede i gang for personen det gjelder. Hennes liv i dag ganske annerledes enn de forrige livene. Med denne kunnskapen det mulig å langsomt endre måten å dø på gjennom kanskje de neste 3 livene. Men vi som deltok her forrige tirsdag vet at det neppe slik det kommer til å skje. På denne kursendringen, som vi ellers ville tatt 3 liv, det berørte vi i tirsdags. Jeg sier ikke at det helt forvandlet alt, men det svært sannsynlig at når vi møtes om 3 liv, så vil vedkommende si at «Å ja da, nå pleier jeg å dø på en helt annen måte. Nå dør jeg med et smil». Hver skygge vi fjerner fra vår fortid viser seg å bli en stein som vi fjerner fra vår fremtid. Når vi ser oss omkring med dette i bakhodet, så blir det klart at knapt den eneste vi kjenner dør i fred. Bare les statistikken over dødsårsaker. Hjerte-karsykdommer, kreft, luftveissykdommer og hele rekken ned til trafikkulykker og stoffmisbruk. Hvor står det dødsårsak? Midt av dager. Det finnes ikke. Men ved å rydde skyggene av veien mens tid så unngår vi snublesteiner som ellers ville ha ført til en ulykkelig død. Da kan vi i høyere grad leve i trivsel og glede og dø med et smil på leppen. Vi kan i høyere grad være til stede for dem som trenger oss, og som trenger å lære hvordan man kan leve et liv i trivsel og glede hele veien, liv etter liv.